you're ready. Stand by. Are you on for next stage? Det finnes en låt så klart. Kjører seg alt fordi alle har det, så er det ikke sikkert at det blir sommerhitt. Det er jeg som interesserer meg for nyheten. Jeg vil dra en del. Are you ready? Stand by! Han skjøt jo alle skivene. Are you ready? Stand by! Finished.